En skal ikke ha vært mye i kontakt med lokalpolitikere før man skjønner hva som det interessante i lokalpolitikken. Det først og fremst utnyttelsen av arealene i egne kommuner og i det stedet hvor du bor. Og en skal lete lenge etter å finne noe som fjernere fra det å sette pris på lokalpolitikerne enn denne forskriften. Det sies jo klart i merknadene følgende: nasjonal politikk skal legges til grunn for den lokale utviklingen. Nasjonal politikk skal overstyre den lokale beslutningsretten. Og det forutsetter at man mener at vettet nok så ujevnt fordelt i dette landet, og med en betydelig tyngde av vett i denne salen, og kanskje også i regjeringsapparatet. Jeg ikke så sikker på at det på den måten. Og det også helt tydelig at man ønsker å overstyre lokale plasseringsønsker på tvers av hva man ønsker i kommuner og fylker, og så står det i merknadene at det av hensyn til forutsigbarhet for nabokommunene. Ja, det synes jeg bra. Men hva med den egne kommunen? Hva med forutsigbarheten for den, Det vel faktisk også ganske viktig. Og jeg må si det, i Høyre så har vi kullsviertro på det lokale engasjement og på de lokale beslutningsprosessene. Vi tror det sitter fornuftige folk der, og jeg tror ikke det for ingenting at Stortinget stort sett fylt opp av tidligere lokalpolitikere. Det fordi at de var egnet til å komme hit. Så leser jeg også i brevet fra statsråden til komiteen at det benyttes nærmest som et adelsmerke for planene og for forskriftene at disse utarbeidet i samarbeid mellom fylkeskommune, staten, regionalt, kommuner og næringslivet. Ja, de jo det, fordi at de impliserte må jo forholde seg til virkeligheten slik som den Og da kan man ikke senere ta kommuner, næringsliv og andre aktører til inntekt for at de støtter rikspolitiske retningslinjer, selv om de i sitt daglige virke forholder seg til det de nødt til å forholde seg til. Og jeg tror veldig mange lokalpolitikere rundt omkring i landet vil være enig i disse synspunktene. Så det også sagt her at dette har med bilavhengighet, klimagassutslipp og så videre, at man ikke skal ha dette utenfor byene. Men for enhver som har bodd litt andre steder enn i denne byen, så det faktisk slik at folk bor på landet, også utenfor byene. Og jeg møter mange, i Vestfold dette spesielt aktuelt, som sier at de usikre på om det blir mindre biltrafikk ved å gjøre det på denne måten. Og når jeg hører saksordfører, som tidligere i dag snakket foraktelig om rike mennesker og knitrende pengesedler i strandsonen, hun snakker nå om en bekymring for redusert omsetning og tomme butikklokaler i byene. Dette to sider av samme sak. Det alltid noen som tjener eller taper på det. Men først og fremst så bør man være sikre på at det også rent klimamessig det riktige. Og da tenker jeg ikke generelt, jeg tenker i det store og hele. Så har jeg til slutt lyst til å avlegge statsråden et besøk, fordi at han, også i denne saken så står jo Høyre og Fremskrittspartiet sammen. Og statsråd Solheim sa tidligere i dag at han var bekymret for de verdikonservative velgerne og hvordan det skal gå når Høyre og Fremskrittspartiet finner sammen. Og han lovte også faktisk å hjelpe oss med det. Han skulle gå ut og snakke til velgerne og advare mot dette, for han mente de ikke kjente Høyre igjen. Men de fleste meldinger jeg får, også de som kommer via meningsmålinger, de går faktisk på at de fleste kjenner Høyre godt igjen. Da tror heller jeg velger å gi det vennskapelige råd til statsråden at jeg tror det verre for velgerne. Kanskje, jeg tror ikke det så ille at opposisjonspartier blir enige. Jeg tror det verre at enkelte regjeringspartier holder egne seminarer for å utrope sine partnere til hovedmotstandere i politikken. Så jeg synes man skulle være glad for at opposisjonspartiene finner sammen. Og ikke minst, tror jeg at velgerne glad for at man gjør det i saker som har med lokaldemokrati å gjøre, sånn at folk føler at de settes pris på i den jobben de gjør også der ute.